Jeg har tatt med en liten sak her, som jeg kalte tillegg. Det går an å gjøre om mellom blandet tall og uøkte brøk ved å bruke tegninger. Sånn, så kanskje du husker fra et av de her videokursene, et av kapitlene, at vi gjorde om mellom blandet tall og uøkte brøk, og mellom uøkte brøk og blandet tall, så vi gikk frem og tilbake mellom de to. Og jeg lærte deg da metoden sånn, som gjør at du kan gjøre det ved regning. Men det er også mulig å gjøre det samme ved, ved tegning. Tegning eller regning er like bra her. Så hvis vi har 2 3/5, da er jo det her femtedeler, ikke sant? Så vi lager da noen figurer her. Her har vi en sånn femtedeler. En til en femtedeler. Og enda en med femtedeler. Og vi har jo alle de femtedelene her. Det er jo den ene av de to hele. Vi har også alle femtedelene her. Med den siste så har vi da 3/5. Så her er det ganske enkelt sånn at hvis vi skal gjøre det her om til en uøkte brøk, så vi vet jo at svaret kommer ut i 5. Og så teller vi bare hvor mange av de små firkantene her som er skravert. 5, 10, 11, 12, 13. Så 2 3/5 er det samme som 13/5. Og det går an å gå andre veien. La oss si at vi har 25 8. Ja, da. Hvis vi bruker ruter igjen. Da har vi da 8 pluss 8 blir 16. 8 til. Hvis du ikke er så snar å legge sammen, så bare tell ruta. 8, 16, 24. Kanskje kan du 8 ganger, jeg vet ikke. Sånn. Da har vi da 8 her. Da skal jo alle de her skraveres. 1, 2, 3. Da har vi skravert 24 biter. Så skal en av de siste bitene skraveres. Og da ser du at du har 3 hele og 1 8. Så å gjøre om mellom uøkte brøk og blandet tall, og mellom blandet tall og uøkte brøk, kan også gjøres på denne måten. Jeg har laget noen få oppgaver her til deg. Og det her enerne gjør om til blandet tall. A og B. 3 5 6. Oppgave 2. Gjør om
til uøkte bruk. Ni-fjerdedeler. Tolv-sjuedeler. Prøv å tegne og få det her til selv. Etterpå ser du på løsningen. Lykke til!